Men så er det jo sånn da, at hvis vi skal skape en ny kurs, så trenger vi makt. Og kjære Mette, du har jo invitert til tur langs Akerselva. Ifølge Fri Fagbevegelse så ber du Jonas Trygve og meg å ha joggeskoene klar. Så det har jeg. Invitasjonen sier SV ja til. Vi har tenkt å bidra til at dette landet får en ny regjering raskest mulig. Vi har tenkt å bidra til godt rødgrønt samarbeid, og vi vil samarbeide med Fagforbundet for å få det til.